rett i nærheten av Isiopili ligger Los Tacitos. Man hadde tenkt at det skulle være den andre tapasen vi smakte. Men de følger ikke ruteplanen hos de på seg. Ifølge programmet så skal det være åpent nå. Men det var stengt. Så vi gikk til La Encina, som jo heller ikke ligger så veldig langt vekk. Et koselig lokale som har virkelig oppgradert uteserveringen sin i det aller siste. De har jo alltid lagt veldig god mat på La Encina. Og i år så vil jeg nesten si at det smakte bedre her enn hos Isiopili. Men presentasjonen var ikke noe særlig. Det er tre stykker med kjøtt, vi spruter på litt ketchup, eller vel egentlig ikke da. Altså på et brødstykke, men det er ikke ketchup, jeg vet ikke helt hva det var der faktisk. Det smakte i hvert fall nydelig, men presentasjonen den var ikke så fantastisk at det gjorde noe. Men dette en farlig komponent til å vinne, altså. Det må jeg bare si. Det smakte helt utrolig godt, dette her med kjøtt og ris.